men det mer bokholderi. Det mer å holde styr på. Så dere som regnskapsførere og revisorer, dere må være nøye å holde bokholderi. Og dette her algebraisk bokholderi. Så når uttrykkene blir litt større og styggere, så blir det mer å holde styr på. Men prinsippet ofte det samme. Ok, da vil jeg ta et lite eksempel fra øving 1 som lagt ut. Jeg skal ikke gjøre løsninger, men jeg ble spurt i pausa, og jeg skal bare gi deg et lite tips. Og det oppgave 4A i øvinga. Et lite tips der nå. Og da vil jeg bare kladde litt på siden her, for jeg har ikke tenkt å gjøre alt. Men hvis jeg ser på oppgave A da, så det 9B i andre pluss 2AB pluss 1 niende del gange A i andre er lik. Det oppgave 4A i øvingen. Jeg har ikke tenkt å gjøre alle detaljene, men vi skal bare diskutere strategien. Mulig strategi. Hva det første vi skal se etter? Skal vi se etter om det har felles faktorer overalt her? Om alle tre leder har en felles faktor? Vi har en bjørnar der og en bjørnar der. Det er en god start. Men har vi en bjørnar der? Nei. Da går ikke det. Vi har en Arne der og en Arne der. Det er en god start. Men har vi en Arne her? Nei. Ok. Er det noen som kjenner igjen lusa på gangen her? Hvis vi stirrer den ligningen her i senk, er det noe kjent? Første kvadratsetningen, ja, for det at det er... Og 9 er det samme som... Og når vi har parentes der, da betyr det at toren skal virke på begge to. Så parentes her helt avgjørende. For når vi setter toren utenfor, skal toren virke både på bjørnar og på treeren. Pluss, og så venter vi litt med den. Hva skal vi gjøre her da? Kjøper dere den? Toren skal virke både på A og på tre. Godt spørsmål. Hvorfor det A oppå her? For den A-en der, den lever sitt liv i toppetasjen, og da forblir den i toppetasjen. Den nieren der, den lever sitt liv i kjelleren, og da en i kjelleren. Også her. Ja, hvorfor står det tre der og ikke ni? Det ni som står der. Har du gjort en feil? Bra. Tre i andre er ni. Og så, hvis det her skal være en kvadratsetning, så må det være to ganger noe. Ganger noe. Og nå kan vi lukte litt da. I tippet at det som skal stå her er dette. 3B. Og så tipper jeg at det som skal stå her er A. Tredjedel. Hvorfor tippet jeg det? Dette var ikke enkelt å se. Er det som står her, er det som står her nå, det her, er det det samme som står her? Ja, det er det, for den treeren der, den kansellerer mot den treeren der. Den bjørnaren der, det er den. Den arne der, det er den. Så ser dere at de to gule her er de samme. En gang til. Så er vi helt sikre på dette. Vi ser at to der, det er den toeren der. Og så har vi en A, det er den A-en der. Og så B, den B-en der. Men den treeren der, den kansellerer mot den B-en der.
Så da det bare en toer som overlever til slutt. Og da det her oppe i de andre. Når vi går kvadratsetninga baklengs. Og da det første leddet pluss det andre leddet. Ja, jeg vet ikke om vi forstår spørsmålet. Ganger med 9. Altså, det oppe der, så du 1 i det, eller? Altså, hvis du ganger med 9, så får du bare A den egne. Hvorfor skal du ganger med 9, så får du. Ja, hvor skal ganger med 9, han da, mener du? Ganger hele setningen med 9. Jo, men hvis du gjør det, da må du gange også den med 9. Ja, det kan du gjøre. Det går. Det går. Det blir annerledes, men det er fortsatt på faktorisert form. Så det går. De som vil gjøre det på den måten, å gange med 9 over hele fjøla, det er lov. Det er lov. Skal jeg gjøre det? Ja. Det er å si det at vi starter med det her. 9b i andre pluss 2ab pluss en niende del gange a i andre. Ja, så vi må jo bruke kvadratsettinga en gang til da, for så vidt. Ja, det er mer tungvint da, så jeg er ikke sikker på om du kommer i mål. Så jeg vet ikke om vi kan bruke tida på det nå, for at vi må gå videre i teorien. Vi har brukt 10 minutter av timen allerede da, på ting vi egentlig skal gjøre på de 6 timene vi har disponibel til øving neste uke. Slik at derfor så vil jeg ha forelesningene litt sånn ren da, på en måte, slik at vi får gå gjennom teorien. Og så tar vi alle øvingene her nå på øvingstimene, for da har vi 6 timer da, på oss. Så vi ikke spiser av forelesningstimene, for de har vi bare 4 av i uka. Ok. Men skal vi da gå på favorittemaet til de aller fleste, som det her. Da går vi på side 37 i kompendiet. Alle slår opp på side 37 i kompendiet. Og det favorittemaet brøkregning. 1-7 brøkregning. Side 37. Jeg tror jeg vil bare vise dere de generelle sammenhengene, og så gå rett på noen eksempel, for det mye mer illustrativt. Jeg tror alle kan den regelen der. Hvorfor ikke lov å dele på 0? Ja, det ikke fordi det blir tull, det blir det riktig nok, men det en sånn huskeregel. Hvorfor det? Hvis du deler på 0, hva får du da? Uendelig, ja. Det på en måte gir ikke noe mening. Ubegrenset. Så hvis du tar 1 over 0 på kalkisen, så får dere Udefinert. Uendelig er udefinert. Det gir liksom ikke mening å snakke om det. Så derfor er det ikke lov å dele på 0, og ha en sånn huskeregel er å dele på 0 blir bare tull. Det en huskeregel vi har. Matematisk så har det noe med uendeligheter som ikke definert å gjøre. Det tekniske dere bryr oss ikke om. Men huskeregelen vår å dele på 0 blir bare tull. Men angående forkorting av brøk, så tar jeg noen eksempel som illustrerer de generelle sammenhengene her nå. Disse generelle sammenhengene, både forkorting av brøk og utvidelse av brøk. Nå skal jeg vise dere begge deler i eksempel nederst på side 37. 10/6. Og selv om dette et enkelt eksempel, som vi forstår det enkle i prinsipp, så greier vi å gjøre vanskelige stykker som vi ikke greier å ta på strak arm. Derfor er det mye bedre å gjøre enkle stykker som vi har kontroll over, og som vi forstår, sånn, og vi nesten greier å ta på strak arm, og gjøre det litt sånn matematisk og tilsynelatende tungvint. For når det virkelig drar seg til, så vil matematikken overleve, og vil gjøre kompliserte ting i økonomi og logistikk. Da
Da har vi ikke greie å løse ting bare på strak arm lenger. Nå faktoriserer jeg i gange tieren, som er samme som 2 ganger 5. Det er jo faktorisering. Faktorisering. Skriver på gangeform. Og 6 på gangeform er 2 ganger 3. Og det her som vi kaller kansellering, det er et riktig ord, men det er flere gode ord for samme ting. Forkorting av brøk. Kansellering kan være også forkorting av brøk. Kansellering kan være forkorting av brøk. Det kan du skrive på side 37 her, for det tror jeg ikke står i kompendiet. For kansellering er et litt mer generelt begrep. Fordi at, husker dere det her, A minus B, A pluss B. Så gjør vi pilmetoden. Det var, nå gjør jeg det bare sånn som vi ikke skal gjøre, og så gjør det på strak arm. A i andre minus AB pluss BA minus B i andre. Hva skjer med disse to leddene her? Den kansellerer mot den. Og her er det ikke forkorting av brøk. Her er det bare at den ene leddet er minus det andre. Og minus 7 pluss 7, det er 0. Slik at kansellering, det er et litt generelt begrep. For det her er kansellering, med for pluss og minus. Og det her er kansellering, men her er det ganging eller divisjon av forkorting av brøk. Men du kansellerer, altså stryk toeren. Så begge deler er kansellering, men det her er stryking eller forkorting av brøk. Det her er at et plussledd opphever det andre. Så kansellering er et sånn generelt begrep, da kan du si. Bra, så tar vi et eksempel til. A i andre minus AB delt på 3A minus 3B. Og vi skal skrive oppgaven her er å forkorte og utvide brøkka. Det er det dette dreier seg om, å forkorte og utvide brøkka. Og så skriver vi dem enklere. På sånn at dette er litt enklere og mer kompakt enn det der, kan du si. Og dette er kanskje et enda bedre eksempel på at et komplisert uttrykk kan forenkles til noe som er mye enklere og slankere. Og for å gjøre det så må vi faktorisere, og da bruker vi stirremetoden først. Vi starter ikke å se etter kvadratsetningene, men det er også en god måte å tenke på, men vi kan starte med å se om noen felles faktorer. Og den av begge plassene. Da kan vi gjøre faktorisering. Sett den utenfor, og det blir A minus B. Her da, er noe vi kan sette utenfor her. Treeren, ja. Både koeffisientene kan være felles og kan faktoriseres utenfor. Eller variablene, eller hva det skulle være, bokstavene. Så her er en Arne kan utenfor. Den utenfor, og den utenfor, og da får vi den her. Mens her har vi en treer utenfor, og en treer utenfor. Og da blir det 3 ganger A minus B. Det er den her. Og så er det ganging. Hva kan vi gjøre her? Kansellere, ja. Eller forkorting av brøk, hvis vi vil enda mer presis. Og hva er det som overlever? A delt på 3. Så det kompliserte dyret her
Det kunne faktisk ved hjelp av faktorisering skrives på en så enkel måte. A delt på 3. Veldig godt poeng. Av innledende grunner, som vi sa, så kan vi aldri dele på 0. Og det betyr at A delt på B, A og B kan ikke være like her nå. Men det er litt lengre diskusjon, fordi at vi har også A delt på B her. Og det betyr at da kan vi snakke, så da går både teller mot 0 og nevner mot 0 samtidig. Så da er dette her en grenseverdidiskusjon som vi ikke skal ha med i det kurset her. Men det er et bra poeng. Når det er brøk, vær forsiktig med kjelleren. Kjelleren er ofte et problem i forhold til 0. Så vil vi gå på side 38, sum av brøker. Side 38 i kompendiet, sum av brøker. Og jeg går rett på et eksempel her. Eksempel, parentes, sum av brøk. Hvis vi har 4 sjudeler pluss 11 sjudeler, så har jeg lyst til at dere skal ta opp kalkisen og bare se hva kalkisen gir i en sammenheng, selv om det er relativt, kanskje noen vil synes det er enkelt, men som sagt, vi gjør det enkle først som vi har kontroll over, og så blir det gradvis mer komplisert. Hva er det kalkisen sier at dette blir? 15 sjudeler, ja. Det som er regelen er det at i det øyeblikket at kjellerne er lik, altså når de har en fellesnevner, da har vi lov å legge sammen brøkene på en vanlig måte. Så det her blir en stor brøkstrek, også 7, fordi at disse to har en felles kjeller, altså fellesnevner, så kan vi sette en enslig sjuer der som gjelder for begge to, både 4 og 11. La oss ha et, kanskje et enda bedre eksempel, da, og da blir det her 15-7. Og det kan ikke forkortes. La oss ta et enda bedre eksempel, kanskje, da vi forstår det. En halv pluss en halv. Det vet alle hva er. En halv pluss en halv, det er 1, så der vet vi svaret. Men la oss prøve å gjøre matematikken rundt det. Har disse samme kjeller? Ja. Sånn. Så du har en 2 som er felles både for eneren og den andre eneren. Ja. Men dette her blir jo 2 deler. Og det er samme som 1. Så nå har vi gjort beviset at en halv pluss en halv, det er 1. Det svaret visste vi før vi begynte det kurset her, det er ganske sikker på at dere gjorde. Men hovedpoenget her er at dette her er eksempel der vi vet svaret. Så vet vi at regelen blir da at forutsatt at det er samme i kjelleren, så kan vi sette en kjeller der som er felles for begge to, altså en felles kjeller, felles nevner. Og da får vi det svaret som vi egentlig visste fra før, men nå ser vi at denne regelen øverst der gjelder. Dette er et eksempel på at den regelen der, sum av brøker med felles kjeller, fellesnevner, da er det bare å summere toppetasjen. Jeg vil ta
ett exempel som ser lite komplicerat ut, och det är nederst på sida 38. Ska vi göra det sammen? Nederst på sida 38. Där har vi en tredjedels Arne Bjørnar minus A delt på 6 Bjørnar plus 9, nej, A. A delt på 9 Bjørnar. Skriv detta överst på sida 38, 8 med den ligningen här. Hvis du kan få plats 8 med 196 på sida 38. Skriv detta ner. Når man legger sammen brøkker, må man finne fellesnevner. Skal vi summere sammen brøkker, eller legge sammen brøkker? Eller trekke fra brøkker? Og der brøkkene ikke har en felles kjeller, da må vi lage det til sånn at det har en felles kjeller eller fellesnevner. Hvis ikke, kommer vi oss ikke videre. Så hvis vi ser på et eksempel, så her kan vi ikke bare legge sammen uten videre, fordi at de har ikke en felles kjeller. Så da må vi manipulere det. Og her har vi Arne og Bjørnar, der har vi bare en Bjørnar, og der har vi bare en Bjørnar. Så denne mangler en Arne, og denne mangler en Arne. Så vi kan i hvert fall starte med det da. At hvis den her hadde hatt en Arne, så har vi vært nærmere i hvert fall den. Han vil når i gang igjen der med Arne, så må jeg gange med den oppe her. Ok, og den her har vi manglet en Arne. Fordi du har en Arne der. Så kommer det i hvert fall likt. Så nå er vi ganske nærme. Men da må vi se, 3, 6 og 9. Hva er det som går opp i det? Ja, det er 3 for så vidt. Vi kunne satt en 3 utenfor, men la oss ta... Er dere enige at 18 er det samme som 3 ganger 6? Men det er det samme som 2 ganger 9? Er det ikke det? Så det går opp her. Så hvis vi tar nå en... Hvis vi derfor tar en 6'er her... Nå må vi ta en 6'er der... Og så hvis det her skal bli, for da blir det 18, 3 ganger 6 er 18. Og hvis det skal bli 18, for vi skal ha felles kjeller, så må vi gange med 3, og må gange med 3. Ok, og hvis den skal bli 18 da? Må vi gange med 2.
Hva er numret? Har vi felles kjeller nå? Og hva er fellesnevneren? 18 AB. Det er rett. Da. Kan vi skrive det her som en kjeller? Og hva skal stå på den første ledet? 6 ganger 1 er 6. Og så er det minus 3, og så er det 3a i andre, pluss 2a i andre. Det er bra. Jeg liker. Skal vi slå sammen det her da? Nå er det familie og brødre og søstre og ene barn. Dette er et ene barn. Right? Start med kjelleren da, for den er der. Dette er et ene barn. Minus 3 pluss 2 blir... Tror ikke vi kan gjøre noe mer med Tai? Kan vi det? Jeg tror ikke vi kan gjøre det her noe enklere. Hva kan vi gjøre da? Skal vi se, 2a ganger... Oppe så blir det 2. Altså i parentes blir det 2. Oppe så skal det være 2a minus... Det er ikke 2a oppe. Det er bare a i andre oppe. Nei, men hvis du setter det ut... Nei, hvis du setter 2a da, bare 2 ute. Ja, men hvis vi gjør... 18 da, det er samme som 3 ganger 6. Kan vi stryke den 6-eren mot den 6-eren der? Nei. La oss vise et eksempel på det. Vi kan ikke gjøre noe mer med dette, tror vi. Så vi setter strek der. La meg vise et eksempel det vi ikke kan gjøre. Jeg lurer på om det står... Ja, la meg ta et eksempel. Hvis vi for eksempel har hatt her nå og skriver det her, det er ikke råd å skrive galt. Hvis vi nå har eller, skal vi se. Det her er det samme som 6 minus a i andre delt på 6 ganger 3 ab. Det er riktig, ikke sant? For det er 18 er 6 ganger 3. Og da er spørsmålet, kan jeg stryke en 6-er nær mot en 6-er nær? Hvorfor ikke? For det er minus der, ja. Det eneste da vi har lov for korte brøker, når vi ser på regelen her, når er det det gjelder? Når det står gange mellom dem. Det er bare når det står gange mellom ledd. For her står det gange, og der står det gange. Og når det står gange mellom ledd, da og bare da har vi lov for å korte eller kansellere brøkka. Når det står i brøkksammenheng, når det står minus der, da er det ikke lov å kansellere den mot den. Det er strengt forbudt. Tre ganger to, hvor er tre ganger to da? Ja, 6 ja, 6 er 2 ganger 6 er samme som 3 ganger 2. Hva kunne du kansellert? Den treeren mot den treeren der. Hva er svaret på det? Kan den treeren der og den treeren der kansellere? Ja eller nei? Kan definitivt ikke kansellere? Veldig godt spørsmål. Treeren der og treeren der kan ikke kansellere, fordi at det er minus der. Det er ikke produkt mellom ting. Fordi at det der er en minus, og det ødelagt hele greia.
Men den gangen der, ikke nok, det er det. Ja. Skal vi se noe hva vi kunne ha gjort? Skal jeg vise hva vi kunne ha gjort, faktisk? Men det her blir ikke noe finere, men det er riktig, men det blir ikke det vi kan nå. Jeg kan sette treeren utenfor, og hva blir det da? Da blir det der en 2 minus A delt på i andre tredel. Ser du at dette er lov? Og da kan vi ta 6 ganger 3 ganger A ganger B. Er dette riktig? Dette er riktig. Hva kan vi gjøre nå? Fordi at det er ganging der, og det er ganging der. Og det gjør ikke hva som er inne i parentesene, det spiller ikke noen rolle, men der er det ganging, og der er det ganging. Og bare når det er ganging, er det lov å forkorte. Kanonbra spørsmål. La oss slå opp på side 39 i kompendiet. La oss se på side 39 i kompendiet, og så kan vi skrive inn på siden her. Jeg tror det er litt space på siden her nå. Kan du skrive følgende? Hvis vi har... Kan vi gjøre sånn. Hvis vi har for eksempel 7 ganger 3 delt på 2, hvor er den 7-eren skal være hen? Skal den opp, eller skal den ned? Bra. Så når det er en brøk, så har vi alltid en brøk. Så det som er lurt, en ting, å høre nøye etter noe, særlig alle sammen, men det ligger kanskje i legningen av dere som er revisorer og være nøyaktig. Skriv skikkelig og før skikkelig. Hvis dere skriver rotete og slurver med etasjeskillerne i brøkregning, skal jeg garantere dere at det blir feil. Skriv ryddig og skikkelig, slik som revisorer gjør. Da vil dere unngå mange slurvefeil, ikke bare på øvingene, men også i desember. Så derfor så ser du at her har jeg liktegn, og alltid i matematikk så har du et liktegn. Hvis det ikke er et likhetstegn i bildet, så er noe så galt. Så det er noen som også slurver og ikke har likhetstegn, og da blir det nesten per definisjon galt. Så en overgang er alltid forbundet med et likhetstegn. Og da brøkken skal være da på samme etasje og samme nivå som likhetstegnet. Og da blir det her 7 ganger 3, for den skal opp halve, og det blir lik, ny likhetstegn, 21 halve. Hvis de nå har en halv gange, nei, jeg kan ta 3 halve gange 5 nidel, hva blir det lik? Hva skal opp og hva skal ned? Oppe skal opp og nede skal ned. Den lever i toppen og er på toppen, den lever i kjelleren og er i kjelleren. Det betyr at vi kan skrive en stor brøkte strek, slik at toeren er der, og nieren er der, og treeren og femeren er på toppen. Så det her blir 15 attendeler.
Legg merke til det her. Er dere enige at 1 er det samme som 6 sjettedeler? Er dere enige at 1 er det samme som 2 halve? Det betyr at det jeg har gjort her, det å gange og dele med tall opp og nede, det er det samme som å gange med hva for noe? En ener. Og jeg har lov å gange med enere akkurat sånn som jeg vil, for enere gjør ikke noe forskjell. Men jeg kan gange med smarte enere, lure enere. Og den eneren som er lur å bruke her er 6 sjettedeler, for da får vi fellesnevneren til slutt. Og hva er eneren min her? Og eneren min her? Det er rett. Slik at det jeg skriver nederst på side 39, det er da at en ener kan skrives på uendelig mange måter. Og vi kan velge den eneren som behager oss. Jeg vil at dere skal slå opp helt nederst på side 41. Og så ser vi på den der figuren her. Det er ikke sikkert at den er så enkel å se. Litt dårlig oppløsning kanskje, men vi får gjøre det beste ut av det. Jeg er ikke sikker på om dere ser det, men dere får se det i kompendiet på side 41. Det der er ikke lov. Fordi at det her, og hva er feilen her? Hva er det den personen har gjort feil her? Han har kansellert x i andre med x i andre. Og han har kansellert og fått en ener. Og hva er feilen med det? Hvorfor kan vi ikke gjøre det? For det er plussing mellom, ja. Her er det pluss, og der er det pluss. Og det er bare ledd som det er ganging mellom. Vi har lov å kansellere. Men her er det plussing mellom. Sorry, det går ikke. Vi tar oss en pause.